sjokoladepudding. Hei, velkommen til Andys Universe. Yay. Se her, sjokoladepudding. Sjokoladepudding. Jeg må ha en shake. Det vil skje! Yay! Så dette vil den opp i deg! Oi! Skulle lade på din! Jeg kanskje holde meg litt mer her. Sjokoladepudding! Jeg kjøpte i Sverige her om dagen. Jeg koser meg. Jeg får fortsette å kose meg med det, da. Det var god. Ja, i dag er det fredag igjen, jo. Men du kan ha blitt, da. Ja. I dag har jeg vært i Oslo. Yay. Det er jo hver fredag, de. Holdt på litt der i dag, som vanlig. Ja, da traff jeg også storebror min på toget på morgenen. Oi, hei. Han pleier visst å ta samme tog som meg hver fredag på morgenen. Det er rart ikke jeg sett den. Så går den og Andy er for trøtt. Jeg må mer sjokoladepudding. Ja. Så det. Det er meldt bra vær i helgen. Ja, jeg skal ut og sykle. For nå er det meldt bra vær. Da skal jeg sykle. Ja, det skal jeg. Det blir bra. Skal vi se på hva jeg ser på. Barnetv. Kaptein Sabeltann i dag. Nemlig. Det er Sofia som var til da. Yay. Skjønner ikke hvor blir det Håvard nå? Ja, Håvard. Du, Håvard fra Martin. Hvis du ser det her. Hvor er du? Ja, har ikke sett deg på TV lenger. Gjem deg. Ja, jeg skal nok finne deg. Ja, Sabeltan. Yay. Ja, yay. Jo, som sagt, jeg skal ut og sykle. Det blir gøy. Og så skal jeg kjøpe is, tenkte jeg her, ja. Da er det jo man på tide å kjøpe seg det, ass. Det er digg. Så det. Ja, nei! Nå skal jeg fortsette å kose meg med min sjokoladepudding. Så vi ses neste fredag. Shalom, ice!